Men nå I NRK P2 det Studio 2 som ikke har tenkt å slippe helt taket I det kongelige jubileet, Otto. For var det litt ekstra feiring, holdt jeg på å si, fra Slottsbalkongen I går? Var det rett og slett et hashtag som ble vist? Det jo på mange måter det store spørsmålet. Vi har la altså merke til at prins Sverre Magnus dabbet på Slottsbalkongen I går. Dabbet, det sier du ofte, Otto. Og gjør det desto oftere og prins Sverre Magnus også, dette var andre gangen, sannsynligvis første gangen lurte vi litt på om det var ekte dabbing, men denne gangen var det helt tydelig og det var jo litt artig ikke sant, Melody Holst-Talebi? Ja, det var veldig gøy. Du Studio 2s dansansvarlig og dabbeansvarlig, ikke minst. Hva dabbing for noe? Det jo en dansebevegelse, en veldig kort bevegelse, hvor du tar hodet inn I armkroken omtrent, som om du skulle hoste, og så tar du begge armene, hvis du sier ta hodet mot venstre, da strekker du begge armene mot høyre. Veldig raskt, og så slipper du. Da har du dabba, og det var det han Sverre Magnus gjorde I går. Du må liksom følge med litt for å ja, få med deg. Ja, fort på balkongen. Ja, hvor fort skal man dabbe egentlig? Ja, hvor fort skal man dabbe? Han gjorde det veldig fort. Jeg tror det kan variere. Noen liker å... Altså, bevegelsen skal gjerne gjøres litt fort, men noen liker å stå litt I den for å bare gjøre et poeng ut av det. Hva betyr navnet egentlig? Hva det betyr? Ja, det jeg ikke helt sikker på, men jeg vet at det kommer fra hiphop-miljøet I Atlanta, I det store United States. Men det et hashtag? Du, det er det. Det kommer jo fra hiphop-miljøet, så jeg har fort gjort å tro det. Rapperen Bow Wow har påstått det. Du kan jo høre hva han sier. Hey yo, we got the whole world dabbing and they don't even understand or even know what dab is. First of all, dab is a strong way to smoke marijuana, right? It's the purest form of marijuana. It's extremely strong. So the dance comes from when you smoke and you cough and the first thing you do is... That's where the dab came from. When you say I'm dabbing, that means you're taking a puff of some of the strongest strand of marijuana, the purest form. Her har vi det altså. Hadde en prins altså, Sverre Magnus, som sto og, og hostet litt, sånn I armkroken. Ja. Egentlig det derfra det kommer. Nei, det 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 som litt uklart. Det mange I hvert fall de rapperne som, eller hiphopperne som startet med denne bevegelsen, det var... Kanskje ikke så kjente hiphopere her I Norge, men folk som Migos og Skipta Flip, som driver med dette, de var med en gang ute på Twitter og sa, Bow Wow, nå må du roe ned, det bare tøys, dette en dansebevegelse. Det det vi bruker, og vi mener ikke cannabis, og det ikke det vi driver med. Dette dans. Men hvor kult dette I hiphop-miljøet når det til og med gjøres fra Slottsbalkongen? Mister ikke litt av greia si da? Ja, altså, jeg har sett at det helt siden 2015 har folk snakket om at nå det ikke kult lenger. Nå har alle gjort det. Men det fortsatt gøy. Og det spesielt gøy når det folk som du ikke får med. Altså når det ikke hiphopere som Hvem gjør det. Hvem det da? Nei, altså Hillary Clinton gjorde det når hun var på The Ellen Show. Du har skuespiller Betty White som har gjort det. Altså Sverre Magnus ikke den første som, kongelige som har gjort dette. Prince Harry har gjort det. Jeg vet at spesielt unge barn synes det kjempekult når noen de ser opp til gjør dette. Men det en positiv greie, eller det et uttrykk for at han kjedet seg der han sto for eksempel? Jeg tror det var positivt, det var litt sånn oppmerksomhet, litt se, jeg med, jeg kul. Jeg tror det masse kredd for Sverre Magnus. For når det greit å dabbe egentlig, og når bør man ikke gjøre det? Du, jeg tror ikke det noen sterke regler. Jeg tror du kan gjøre det når som helst. Ha det gøy. Du må alltid dabbe. Det kjempegøy. Skal vi øve litt på dabbing-melodi? Ja, vi gjør det. Da trenger vi litt musikk som passer til. Du, det en artist som heter Marquise Trill. Han har faktisk skrevet en låt om dabbing som du kan dabbe med. Vi kan høre på den. Ja, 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 ja. Halla, ja, ja, ja. Watch me do my dab. Watch him do his dab. Watch him do his dab. Watch him do it dab. Watch him do it dab. I'm moving side to side. Throw my other hand. Holla, yeah, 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 yeah. Holla, yeah, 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 yeah. Holla, yeah, yeah, yeah.
Me do my dad like I'm taking a nap. Getting money every day like I'm in the trap. This is not the whip, but this is how you rap. Watch me, watch me, watch me. I don't know what that is, but this is how you die. Hey, what you doing, man? I call it rapping. Trip, what you doing, man? I call it dapping. She twerk to the beat, man. I call it clapping. Once I get on, I'ma make it happen. My dap is too clean and you cannot jack it. I'm ballin', I'm in my bracket. Watch me dap and disappear like it's magic. Odell Beckham in the end zone, know I'm dapping. Watch me do my dad, watch me do my dad. Watch him do his dad, watch him do his dad. Watch it do a dad, watch it do a dad. I'm moving side to side, throw my other hand. Holla, yeah, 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 yeah. Holla, yeah, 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 yeah. Holla, yeah, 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 yeah. Looking in their eyes, I can tell they mad. I got a lot of money, all I see is cash. All I see is cash. I'm driving in the Chevy, watch me hit the gas. Stop! Cops can pull me over, watch me hit my dad. Ooh, damn. I look good on camera, huh, I should act. Huh. I see my homeboy and I gave him that. My bank account balance is full of racks. I dap in your city, you dap me back. I keep a bill on me like front of hats. My girl is so fine, man, that's a fact. My ex called my phone, I ain't call her back. Nå må du komme og sette deg igjen, Otto, etter alle dabbinga. Dette var fremragende, altså. Ja, Marcus Trill, hit the dab, altså.